Gode president, det er brutalt og uakseptabelt det vi opplever på Gaza nå, og signalet fra Stortinget og sånn jeg hører utenriksministeren, president, er at dette må stoppes umiddelbart. Så viser jo denne situasjonen at det er en fredsløsning vi trenger å få på plass. Vi opplever en statsminister Netanyahu som ikke akkurat har bidratt til det. Og blant hans egne Israel så reagerer mange på hans til dels ytterliggående tenkning til nettopp å få til en fredsløsning, en tostatsløsning. Vi opplever også Hamas kyniske bruk av sivile i den konflikten vi har nå. Og vi vet at Norge har jo nettopp spilt en rolle i tidligere fredssamtaler. Og når USA spiller seg ut på sidelinja, tar vi initiativ. Spiller Norge nå en rolle nettopp for å skape fred i denne delen av verden, president? Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, det er, som representanten sier, helt avgjørende at partene kommer tilbake til forhandlingsbordet. Det har ikke vært samtaler mellom partene direkte om fredsspørsmål og tostatsløsning på over 4 år. Samtidig så har vår klare holdning vært at så lenge disse beslutningene som nå er tatt, for eksempel om ambassadeflytting og anerkjennelse av hovedstad, er noe som fører partene lenger unna forhandlingsbordet. Derfor har Norge brukt vår rolle aktivt som leder av AHLC, giverlandsgruppa, for å samle partene rundt bordet. Vi annonserte et ekstraordinært møte 31. januar, som ble et konstruktivt møte. Temaene der er de praktiske prosjektene, og særlig på Gaza. Det er også israelerne opptatt av, for de ser at hvis man ikke klarer å løse den utfordringen, så har man også et større sikkerhetsproblem. Vi fortsetter med de praktiske prosjektene for å danne grunnlag for videre samtaler om fredsløsning. Og det er noe partene ønsker at Norge skal ha en rolle i, og den rollen tar vi. Vi går da videre til neste hovedspørsmål, som er fra representanten Knut Arild Hareide. Takk for det, gode president. Og mitt spørsmål går fortsatt til utenriksministeren. Audun Lysbakken nevnte at 8. mai så trakk president Trump USA fra atomavtalen med Iran. Og USA er jo vår viktigste allierte, en sentral handelspartner og en stormakt Norge har hatt stabile og gode relasjoner til over lang tid. Relasjoner som har vært og fortsatt er veldig viktig for Norge. Nå erfarer vi altså en amerikansk administrasjon som har lagt seg på en ny, mer konfronterende og mindre forutsigbar utenrikspolitisk linje. President Trump trakk altså USA fra atomavtalen med Iran. Dette skjedde til tross for at Iran har overholdt betingelsene i avtalen, til tross for betydningen avtalen har når det gjelder ikke-spredning av atomvåpen, og til tross for sterke advarelser fra viktige allierte og avtalepartnere som Storbritannia, Frankrike og Tyskland. I tillegg så vet vi at president Trump i fjor valgte å trekke også USA ut av den veldig viktige Parisavtalen, klimaavtalen. USA har også under denne administrasjonen hoppet av handelsavtaler og innført handelshindringer på blant annet stål og aluminium. Så mitt spørsmål, president, er hvordan vurderer statsråden denne utviklingen hos vår viktigste allierte? Og hvilken strategi har Norge og regjeringen i møte med en amerikansk utenrikspolitikk som vi i beste fall kan si er i endring? Utenriksminister Eriksen Søreide. President, det er et godt og viktig spørsmål, og hvis jeg bare først kan få si 2 ord om atomavtalen, fordi dette er en avtale Norge hele veien har støttet opp under. Det fortsetter vi å gjøre. Vi mener avtalen er viktig og riktig. Ja, den har sine svakheter, men det vil enhver sånn type avtale ha, og man løser ikke svakhetene ved å kvitte seg med hele avtalen. Nå er det ingen automatikk i at atomavtalen forsvinner som sådan fordi USA går ut, men det skaper jo en veldig vanskelig situasjon som også forsterkes av betydelig internt politisk press i Iran fra de som ikke ønsker atomavtalen.
Jeg hadde en samtale med EUs høyrepresentant Mogherini sent i går kveld etter samtaler de hadde hatt med Irans utenriksminister Zarif. De er veldig opptatt av også å bruke den tida, om en kort, som er nå fremover, til å redde atomavtalen. Norge bidrar til det. Blant annet så er vår ekspertise på enkelte områder ønsket på teknisk nivå, og det bidrar vi til. Så, president, til det bredere bildet. Det er helt riktig som representanten Hareide sier, at på helt sentrale områder, også for norske interesser, så opplever vi nå et tydelig linjeskift fra amerikansk side. Det er veldig bekymringsverdig at man for eksempel på handelsområdet både opererer i strid med WTO-regelverket og det multilaterale systemet som har tjent både oss og USA veldig vel i svært mange tiår, og som jo på mange måter er et system møysommelig bygd opp etter 2. verdenskrig, nettopp for at ikke den sterkestes rett skulle være det som gjaldt. Og det er også derfor vi er veldig opptatt av å jobbe både med USA, men også med nære allierte i Europa, for å forsøke å påvirke USA i en annen retning. Vi opplever også at det særlig på handelsområdet, for å bruke det eksempelet, er betydelig politisk uenighet internt i USA. Det vil si at republikanerne i kongressen er jo langt mer frihandelsvennlige og bidrar også på den måten til å presse presidenten. Hareide? God president, jeg takker for det gode svaret. Og jeg vil jo utfordre videre nettopp på det vi nå ser knyttet til denne atomavtalen med Iran. For Iran har jo da paradoksalt nok sagt at de ønsker å opprettholde denne avtalen, og det har også de andre partnerne i denne avtalen sagt. Så er jo USAs budskap nå at de vurderer ikke bare sanksjoner mot Iran, men også mot de landene som velger å ha handel mot Iran. Og da er det klart at står da norske bedrifter foran det amerikanske markedet eller det iranske markedet, så vil nok de aller fleste velge det amerikanske markedet. Så mitt spørsmål er, hvordan forholder Norge seg til disse truslene, og hvordan ser en på situasjonen, og vurderer en her å koordinere seg med Europa, nettopp på måten vi møter dette, president? Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, det å kunne beskytte det økonomiske engasjementet i Iran fra europeisk side er jo et kjernepunkt i muligheten til å få videreført avtalen. Og Iran har signalisert at de kan være villige til å diskutere dette, og det gjør de nå. Men jeg tror samtidig vi skal være klar over at situasjonen er veldig vanskelig, og det er ikke gitt at Iran kommer til å fortsette i avtalen, selv om de har sagt seg villige til å diskutere en videreføring. Det vil være avhengig av hva leveransen kan være. Vi koordinerer det tett med EU, og i tillegg så er det klart at den usikkerheten som har vært der nå over flere måneder, hvorvidt USA kom til å bli i avtalen eller gå ut av avtalen, har jo også skapt et vanskelig klima for næringsliv som på ulike måter ønsker å investere. Vår ambassade i Iran jobber mye med norske bedrifter for å tegne risikobildet og for å bidra som best man kan. Men det er klart, vi vet ikke enda totaliteten av hva amerikanerne kommer til å gjøre på sanksjonssida. Vi gjør ingen endringer i våre regler, men norske bedrifter kan indirekte bli rammet dersom amerikanerne har sanksjoner også mot europeiske bedrifter. God president, her sier jo også utenriksministeren at Iran vurderer å ikke bli i avtale. Det må vi i hvert fall være forberedt på. Det kan jo medføre at de tar opp igjen sitt atomprogram og utvikler kjernefysiske våpen. Hva vil det medføre for land som Egypt og Saudi-Arabia? Pusser de støv av sine planer om å skaffe seg sånne våpen? Putin har erklært at han vil forbedre Russland sine atomvåpenkapasiteter. Trump på sin side har kommunisert rett nok via Twitter at USA må styrke ut via sine kjernefysiske kapasiteter. Så det er mange bekymringsfulle signal. Det positive er jo at vi kan få en avtale mellom USA og Nord-Korea, men det er også svært usikkert, og USA har jo ikke heller styrket sin troverdighet som avtalepartner med det han har gjort i det siste, og det kan også påvirke dialogen mot Nord-Korea. Og spørsmålet er jo da, hvordan ser jeg nå på de tilbakeslagene vi har når det gjelder kjernefysisk nedrustning? Utenriksminister Eriksen Søreide. President,
Våre to hovedbekymringer knyttet til et eventuelt bortfall av atomavtalen, det er både hva det vil ha å si for det internasjonale ikke-spredningsregimet og det internasjonale samfunnets evne og mulighet til å hindre spredning av atomvåpen. Det andre er de potensielle regionale konsekvensene. Det er, som representanten Hareide selv er inne på, særlig en bekymring knyttet til om Egypt og Saudi-Arabia da vil anskaffe kjernevåpen og igangsette sine programmer igjen. Vi har også en betydelig bekymring til det som kan bli utfallet av troverdigheten til IAEA. De har gjennomført nå 10 inspeksjoner i Iran. Iran har holdt seg til sin del av avtalen, og IAEA holder nå på å begynne det forberedende arbeidet til å lage et inspeksjonsregime for Nordkorea. Men dersom det da viser seg at USA gjentar sin forsikring om at de egentlig ikke stoler på IAEA, så kan det ha betydning for en eventuell kommende avtale med Nordkorea. Jeg understreker eventuell, og samtidig så kan det ha negative konsekvenser for ikke-spredningsregimet totalt sett.